Okay, her har jeg spist lunsj. Dette er i nærheten av Gjerdsegga. Og nedover her, det er mot Omdalssetra. Og det er, jeg har ruslet opp gjennom her alene. Det var tungt. Så er det, som dere ser, litt dårlig sikt. Det er egentlig fantastisk fin skog her. Men vi får ta det litt grann rent siden jeg er alene. Litt spent på snø nå. Det er, ja. Nei, man vil bare bestemme. Prøve å slippe seg løs her. Oi, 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 oi. Hallo, ja. Der løste vi ut litt med en gang. Det er såpass. Ja, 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 ja. Vi får kanskje ikke kjøre alt for bratt da, men... løser ut hele tiden. Det er jo bare en liten sånn topplag, men... Å, fy faen! Det går det. Det skal liksom være trygt å kjøre sko, tenker jeg. Uffa meg. Prøv å finne litt slakere terreng. Den er fantastisk for så vidt. Ok, her er sporene mine fra oppturen. Prøv å følge dem. Det er jo rett og slett pillows. Jeg løser altså ut et lite topplag, mer eller mindre overalt. Jo, hei.
klarer liksom ikke helt se for meg at jeg blir dratt med og greier, men ta det litt pent. Dette her er oppover sporet mitt. Faktisk bedre sikt med brillene her. Se, det har løst ut mer eller mindre overalt her. Den er små, Ralf. Ja da! Da vil vi kanskje begynne å ha litt moro. Så vi oppover sporet mitt. Det er kjekt å følge det. Melkesyre! Ja, nå er det ikke rastferdig lenger. Fin skog.
Herlig. Yes. Dette vel en slags skogsvei kommer ned på nå. Da det enda åpnere. Får igjen pusten litt, så kan vi ta et skikkelig langt drag her, kanskje. Yay! Mye. Det litt motstand i snøen. Flyter fint. Ikke bare gønne på. Ja, ja, når det raser sånn i skogen, så er det i hvert fall skummelt i fjellet. Brøyting. Litt slakkere. Ganske tung snø, så. Men ikke en gang. Hvis jeg klarer å få flyten her. Litt i grenselandet til våt snø der. Da vi i grunn ned på Omnasetra. Så da er det å bare gå flatt over setervallen her.
bort til bilen. Ikke så mange andre som har vært på tur i dag, ser det som. Beklager. Under vanlige forhold så ville jeg suset nedover her da. Det er altså mitt spor fra ja, 2,5 timer siden, så har jeg kommet i hvert fall 5 centimeter siden det. Nå setter jeg. Svært hogstfelt. Men kanskje kan være morsomt å kjøre ned. Det blir enda litt mer snø. Det er vel her parkeringsplassen til bombeien egentlig er. Så langt kom ikke jeg. Ned ved grinda her da. Se om jeg klarer å lirke bilen ned. Litt morsomt her da. Ser du sporet til jeepen som har prøvd å brøyte seg helt fram. Den her måtte vi gi opp. Rygge tilbake. Der har vi kjæra. Den er god. Hei.